Hei, jeg heter Kajsa og 10 år. Dette den 12. episoden da jeg kjøpte gave til matmor. Du har kanskje hørt om meg før? Jeg og hunden Santo har vært med i 2 barnebøker sammen og flere underholdningsfilmer. Men nå skal du få høre historien da jeg kjøpte gave til matmor. I denne episoden gjør jeg meg klar til å handle. Se, jeg har tjent nok penger til å kjøpe gave til matmor! Hurra! Hurra! I dag skal jeg til byen og handle! Jeg er så glad at jeg bare må danse. Det er så gøy. Jeg har jobbet så hardt for å få de pengene. Se, jeg har fått nok penger nå. Jeg må kle på meg selv, for matmor må ikke vite at jeg skal ut. Jeg må ha på meg sele og halsbånd. Jeg får det til. Se, nå jeg påkledd og klar for tur. Jeg må bare ha med meg en pose som jeg skal ha gaven og potemonien i. Potemonien med pengene må jeg ha med meg. Sånn. Så er det bare å løpe til byen. Det er langt til byen, men jeg skal ta snarveien over fjellet. Nå er det bare å komme seg over broen her, og så kan jeg ta av fra veien og opp over fjellet. Her er stien jeg kan følge, så kommer jeg til byen. Om bare noen timer er jeg i byen, da skal jeg handle. Hvordan det går med meg i butikken, det ser du i neste episode. Filmen laget av hunden Kajsa og matmor Toril Hansen. Flere filmer og bøker ser du på nettsiden http://tormaha.com. Kajsa har vært med i 2 barnebøker sammen med hunden Santo. Bøkene er ikke i bokhandel og kan kun fås kjøpt via Toril Hansen og nettsiden hennes. Tormaha.com. Matmor har også skrevet en egen bok bare om hunden Santo sitt liv. Santo er også med i 5 andre barnebøker, og den ene av barneboken er også oversatt til engelsk. Flere filmer og mer om bøkene kan du se på nettsiden tormaha.com. Hundene har også bidratt til å illustrere fagbøkene som Toril har skrevet om triks og sportrening. Bøkene kan du lese mer om på nettsiden http://tormaha.com. Du kan også bestille, bøkene kan også bestilles derifra. Bøkene selges ikke i bokhandelen.